Kun je die verbannen gooi huizen? Den her rødvinsflaska her får du aldri, never, ever. Det her er såkalte svanestupet. Det minner meg om en ting. Og det er den ferden som United har hatt nedover på tabellen. Et eneste stort stup. Så nevnte jeg at du var i forbannet gårdhuset forresten. Og nomineringen av resten som skal uti, den kommer etter. Satan, hjelvete! Nomineringen kommer etterpå. Ja, da er vi klar for nomineringen. Og som du ser, Kyrre Nilsen, den rødvinsflaska, den tar jeg selv. De nominerte, det er en... Jeg har nominert et helt fotballdag. Og det er verstingene i Rana når det gjelder United. Så dere er sikkert ganske spent nå, for sjansen er faktisk stor for at de står på lista. Den første nominerte er min kjære lillebror, Pål Morten Pettersen. Hopp i havet. Den neste nominerte er en kollega, han er Ludvig Langnes. Og han Per Einar Madsen og han Espen Stien. Dere må hoppe i havet, alle tre. Så har jeg en nabo her oppe. En plagsom liten satan. Han er Kjell Cantona Kristiansen. Hopp i havet du også. Og så har vi en gammel barndomsvenn av meg. Han er Ståle Johansen. Hopp i havet. Så har vi... En amerikaner som sikkert angrer på at han begynte å følge med europeisk fotball fremfor det amerikanske fotball. Andrew Amundsen, hopp i havet du også. Så har vi en bajas på servicesenteret. Han Torstein Evensen, hopp i havet. Vi slenger på han Jon Grønnevik, hopp i havet. Og... Jeg har en par ledige plasser, og da har jeg tenkt å bruke en Tottenham-fan og en Chelsea-fan. Du trodde kanskje du slapp unna, Tommy. Du gjorde ikke det. Tommy Bergvik, hopp i havet. Og han, Jan Ole Bendiksen, hopp i havet i helvete spingla. Dere har 24 timer på dere. Hvis ikke, så har dere bare med å levere rødvinsflaska til meg pronto. Skål!